Welkom in de Rudy André Larsen. Nummer 14 is Martin Granheim. Nummer 16 Adrian Henriksen, 17 Maris Bruders. 21 Fredrik Løken Kolenge, 24 Andreas Hella. Og nummer 88 Marius Østby. Hjemmelaget Modum stiller med følgende lag. Nummer 1 Rune Steinseth. Nummer 2 Vemund Røsen Skatvedt. Nummer 11, Kim Fredrik Winter. 17, Dennis Schillerboda. Nummer 19, Martin Fredriksen, han kaptein. Come on, come on, come on.
Det er greit å løpe rett frem, men da er det noen vendinger.
begynner å bli litt hovedet, så det når den kanten presser inn. Nei, så jeg også får presset. Hvor en varm dusj? Right.
kaffe da, for å slutte. Det har lagt til 3 minutter.